Jeg heter Vesle Ru Barkene, som kommer fra Gjensidigestiftelsen. Jeg ansvarlig for de nasjonale prosjektene som vi jobber med. Og for nordmenn flest er jo båtlivet viktig. Og de fleste av oss har et forhold til båtlivet, meg selv inkludert, og gleden av å være på sjø. Vi i Gjensidigestiftelsen ønsker å bidra til å gjøre seiling og båtliv mer tilgjengelig for alle, og at terskelen for å komme i gang med sjøsport skal bli lavere for barn og unge. Og tradisjonelt sett så må man jo eie en seilbåt for å kunne starte med seiling. Men det mener vi er feil tilnærming. Så derfor så gir vi nå 4 millioner kroner til Norges Seilforbund, slik at seilforeningene rundt om i landet kan stille båter og seilutstyr til disposisjon for barn og ungdom.